paralysere fisken i vannet. Han var bare ikke hålet. Lystre fisk er jo visst nok fattig på. Kom igjen! Gitt så full nå. Kom igjen nå, J-Fred! Inn i denne stekken. Kom igjen nå. Det er det mest kritiske flytet. Ja, det er best transportetappe. Du har gjort det hardeste. Kom igjen. Kom så. Get your pull. Kom igjen. Kom igjen. Bra, kom igjen. Dødsbra. Kom igjen. Bra. Kom igjen. Kom igjen. Yes, kom igjen nå. Kom igjen. Pust ut da, kom igjen. Der har du. Det har du gjort mange ganger. Kom igjen. Bra. Kom igjen. Du skal få balanse nå, som du fikk i sted. Kom igjen. Dødsbra, dødsbra, kom igjen. Kom igjen. Det er god spot, det er masse pads. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Ah, ja. Få på foten. Rolig. Nydelig. Kom igjen. Pent, pent. Kom igjen. Rolig, rolig. Kom igjen. Kom igjen. Ja. Nei! Nei! Shit!